Programmet presenteres av Haugaland Bilsenter og Naturbakst. Det ligger mye arbeid bak hvert naturbilde, men det er også mange flotte historier. Og disse historiene har jeg hatt lyst til å fortelle lenge. Vi går ut i all slags vær, noen ganger er det planlagt, andre ganger på impuls, men det er én ting alle disse turene har til felles. Nemlig jakta på et bilde som klarer å gi andre et bilde på akkurat det jeg følte der og da. Klarer jeg samtidig å inspirere andre litt til å pakke sekken, dra og jakte bilder, da er mye av jobben gjort. Mitt navn er Oddmund Høystvik, karmagutt, landskapsfotograf, og dette er Bildejakten. I forrige episode av Bildejakten så besøkte jeg Sira. Øya med tvillingfyr, nydelig sjølandskap, og når jeg besøkte, nydelig vær. Jeg hadde leikt en koselig lite hytte kalt Nyperosa oppe med fyret, og etter jeg hadde fått pakket ut sakene mine, så dro jeg for å finne en spennende komposisjon til solnedgangen. Jeg lette i 3-4 timer og endte til slutt med et panorama over noen skjær akkurat i tide før dagens siste solstråler, og fornøyd ventet jeg snuten mot Nyperosa igjen. Og det var cirka her vi sluttet av sist. Nå er det jo sånn at dessverre så har månen gått bak ganske tjukt skydekke som egentlig dekker hele veien rundt. Så jeg tviler egentlig på at månen kommer ut i kveld, i hvert fall ikke på et par timer. Men jeg har gått opp på et fjell, og så har jeg zoomet inn på fyret, og så har jeg prøvd et par bilder. For hvis jeg skal ha månen stor i bildet, så må jeg på god avstand fra fyret, og så må jeg zoome inn kraftig med en god linse. Så akkurat nå så er jeg ganske langt under fyret, og så zoomer jeg inn på det, og så har jeg veldig lang lukkertid. Jeg ligger på 1 minutt lukkertid, og da setter jeg fokus på lamper på fyret, fordi det er eneste plassen jeg kan se med det blotte øyet. Og så setter jeg fokus der, og så tar jeg et 1 minutts bilde. Så får jeg et ganske jevnt eksponert bilde, selv om det er bekmørkt, men det slipper ikke så mye lys, fordi kameraet ruller så lenge. Og da blir bildet veldig fint eksponert. Så det eneste vi mangler nå, er jo bare månen. Tviler egentlig på at den kommer ut, men du vet aldri. Men nå vet jeg i hvert fall hva jeg skal gjøre, hvis den kommer ut. Andre forsøk i dag. Nå er klokka litt mye senere. Jeg har beveget meg på andre siden av utsiden. Jeg står cirka 1,5 kilometer fra fyret. Og hvis månen kommer frem nå, så har jeg bildet. Akkurat nå så er den bak en sky, så det ser ikke ut som jeg får det helt til denne gangen heller, men man kan håpe. Jeg er i hvert fall i posisjon, så da satser vi på det beste. Nei, månen er for høyt oppe på himmelen. Han titter frem og han er alt for høyt akkurat nå, så det går ikke i kveld. Jeg får prøve igjen i morgen tidlig, når månen er på vei ned igjen, og da må jeg på andre siden av fyret. Så det gikk ikke i kveld, men bedre lykke neste gang. Vi snakkes i morgen tidlig. God natt for nå. God morgen alle sammen. Klokka er 7:45 cirka. Det er omtrent 1 time til solen står opp. Det har skyet til, det har regnet i natt, og det har begynt å blåse litt mer, men ikke i sånn storskala blåsing. Men dette minner meg litt om sånn, dere husker når vi gikk opp Hodnafjellet, og det var litt sånn dårlige forhold, og visste ikke hva som kom til å skje. Minner meg litt om dette her, så jeg skal ta turen etter en kjapp frokost, skal jeg ta turen opp på en topp, og så skal vi se om vi kan finne en
flotte plass å ta soloppgangen. Det månebildet, det går nok ikke, for det månen så langt bak I sky, og den kommer neppe fram igjen. Jeg har egentlig avskrevet den litt. Natta I Nyposa var ufattelig fin. Det var kjempekoselig, kjempedigg å bare høre på regnet som piska på ruta. Men jeg anbefaler en god sovepose hvis du skal sove her, I hvert fall på denne tida av året. Jeg har kommet min posisjon. Akkurat nå så ser det jo litt mørkt ut. Det skal jeg være helt ærlig på. Men når jeg kom opp her, for jeg plukket denne plassen her I går kveld, og da var det litt mørkere enn det nå. Og jeg ser at det ikke funker helt komposisjonsmessig heller for denne plassen her. Solen, det ca. en halvtime til solen kommer opp. Så jeg tror jeg skal bevege meg kjapt over på neste høyde og se om det fungerer bedre derfra. Hvis jeg husker kartet mitt rett, så jeg vil lette Lauganvatnet. Så har du Kvalvik nedi her. Og her skal solen opp. En av de viktigste tingene jeg gjør før jeg drar ut på turer på plasser som jeg ikke kjenner så godt, det at jeg finner et kart, så går jeg inn på nettet, og så finner jeg ut hvor solo vil stå opp, hvor solo vil gå ned, og klokkeslett, sammen med månefasen, om det måne da, for det jo ikke alltid det måne. Så det voldsomt viktig. Så det har jeg jo selvfølgelig gjort før utsiden av turen, og det gjør på en måte, det gir ingen sånn trygghetsfølelse, at jeg vet på en måte, hvor tid det bra lys på forskjellige plasser. Så på mange måter, selv om jeg ikke har vært akkurat her, så visste jeg at denne plassen her kom til å bli et flott utkikkspunkt for soloppgangen. Det eneste som mangler nå jo soloppgangen. Jeg I hvert fall stilt inn til et panorama her. Da utsikt over hele Sørvågen. Også klovning her nede. Jeg tror det klovning. Ned til sjøkanten der. Fantastisk fin plass. Så jeg har tatt det panoramaet. Jeg forklarte jo litt hvordan vi tok panorama forrige gang. I går. Så jeg tatt panoramaet I sånn grått, typisk Vest-Norge-vær. Typisk Karmøy-vær. Sikkert typisk utsyre-vær også, uten at jeg har vært her for noen ganger. Jeg likte tonene I det. Det gråa, det bruna fra bakken, og det bare... Det nesten ikke skille mellom havet og skyene. Jeg tror det blir veldig, veldig fint. Så det jeg håper på nå selvfølgelig jo at vi skal få et Hodnafjell. Og så skal solen bare komme igjennom. Og så kan jeg vise dere forskjellen fra lys og ikke lys. Det har vært gøy. Så lager jeg meg litt mer frokost, og så tørker jeg litt linser og litt sånn forskjellig, for det ble litt vått nå. Så det ikke kommer sånne duggmerker. Og så fer jeg ut igjen før jeg tar båten, og så ser om jeg finner noe. Det var en utrolig fin morgen. Jeg har koset meg. Det ble ikke sånn som jeg hadde tenkt, men du kan ikke planlegge alt her I livet. Perfekt! Akkurat når jeg hadde pakket ned. Akkurat når jeg pakket der, så kommer det lys I hjørnet. Jeg pakket opp kameraet igjen, selvfølgelig, og så har jeg tatt et panorama til. Sitter jeg og venter nå og håper for at det blir litt større.
Men det var helt trolig fint. Nå er det ganske stort, så nå skal jeg ta et panorama til. Du vet aldri hva som skjer. Dette er nesten litt for dumt. Jeg føler meg ikke ferdig med Utsira, selv om kanskje tiden min ute på denne øya for denne gangen har kommet til veis ende. Jeg har bare fått utforske halve øya, så hele østsiden er uutforsket. Og jeg har ikke fått utforske vestsiden noe særlig heller. Den er større enn hva jeg trodde, og det er definitivt et godt grunnlag for at jeg tar turen tilbake her til. I natt så satt jeg på verandaen foran Nyperosa og bare så månen som lyste opp hele landskapet her. Og jeg hadde lagt meg kaffe og jeg bare satt og kikket utover det. I timersvis så kjente jeg bare at skuldrene bare sank seg ned. Jeg hadde det så fint her ute. Jeg har møtt mange koselige folk. Så alt det gir et godt grunnlag på at jeg vil tilbake til Utsira. Tusen hjertelig takk for at du så på noen episode av Bildejakten. Som alltid legger jeg mer informasjon ut om bildene på Facebook-siden til Bildejakten. Bildejakten TV Haugaland. Du kan også finne meg på YouTube, Oddbjørn Øystvik Foto. Der legger jeg ut flere videoer mellom Bildejakten-episodene. Og så kan du finne meg på Instagram hvis du vil. Jeg setter så stor pris på alle de fine ordene som kommer inn og alle de fine forslagene til turer jeg tar. Så bare fortsett med det. Tusen hjertelig takk. Takk igjen for at du så på. Ha en fortsatt god helg, så ses vi på neste tur. Dere husker kanskje at jeg snakket om denne månebildet ute på Utsira med fyr i forgrunnen. Det bildet fikk jeg aldri. Men en dag etter jeg var kommet hjem fra Utsira, så er det jo den super fullmåneformørkelsen. Blodmånen. Så jeg og pappa sto opp klokka 3:30, kjørte ut til Vestsida og Karmøy og sette oss i posisjon. Vi hadde lyst til å ha noe i forgrunnen, så vi fant en plass der vi står litt ned i en liten dal og kikker opp. Og da kunne vi få noen steiner i forgrunnen. Og pappa lyste med hodelykter på de steinene, mens jeg brukte den lengste linsa, så 100 mm til 300 mm, og zoomet inn og prøvde å finne fokus på månen og ta bildet. Og det ble ganske stilig, tror jeg, så jeg håper dere setter pris på dette lille bonusbildet her. Å fotografere blodmånen var vanskeligere enn jeg trodde. Det var lite om å gjøre, og vanskelig å sette fokus på et så lyssvagt objekt. Men jeg tror vi fikk det til slutt. Vi har holdt på i litt over en time nå, som er ganske kalde. Så nå skal vi sette oss inn i bilen og få oss litt kaffe. Ha det riktig så fint alle sammen. Ta vare på hverandre, og så ses vi på neste tur. Alt godt. Programmet presenteres av Haugaland Bilsenter og Naturbakst.